Jeg er så stolt for at du er min gullknapp. Hun er min nå. Hæ? Hun er min nå. Ja. Vet du hva? Hvis jeg måtte si det. Ja, ja, ja. Vet du, det er så... Det er helt fantastisk det du klarer å få ut av det instrumentet ditt. Jeg vet jo at du har stått på scenen med Arve Tellefsen og Alexander Rybak. Og det jeg kan si, de må være så stolte over å ha stått på samme scene som deg. For folken, det som jeg kan si, det er det at Rebecca, du er en kommende verdensstjerne. Det er det vi ser nå her i kveld, folkens. Meget bra, og jeg sier, stem folken, for maken til talent til en 16-åring er veldig, veldig sjeldent. Ja, Rebecca, det er, altså, jeg er målløs. Det at en så ung kvinne kan stå helt alene med fiolinen, har fått to gullknapper, du føler litt press, og så kommer du, og så overgår du deg selv. Du er en helt fantastisk kunstner, og jeg... Ja, mic drop, holdt jeg på å si. Du er helt, åh, enestående. Ja. Tusen takk. Du er med. Nei, altså det... Du deltar i 2019 med et, det er et eldgammelt instrument. Og det er et piano eller et flygel som akkompagnerer deg. Og du står helt still på ett punkt på en scene. Og du trollbinder publikum. For det er noe som skjer ifra hjertet ditt og så ut i armen og i den buen. Man kan lære seg å spille tonene du gjør. Men å få dem til å høre sånn som du gjør det. Det er helt briljant. Takk. Tusen takk. Hva jeg skal si, for jeg har en sånn utrolig stor klump i halsen av masse tårer og følelser, for du er jo inne i den fiolinen når du spiller. Du er jo altså så eminent, sykt god at jeg har ikke ord. Du er en verdensstjerne, og folk må stemme. Og så står du der og er så yndig i ditt litt uskyldige vesen, og er bare, du skal... Altså, jeg har ikke ord. Please, folkens, stem. Det er at du er helt... Og så må vi også minne om... Rebecca, hvor gammel er du? Jeg er 16 år. Mm, 16 år, altså... Men skal vi korrigere Mia litt? For at, har du stått på scenen med Alexander Rybak? Nei, jeg har sittet mens han har stått da. Jeg har vært i orkester mens han har vært solist. Ja. Men drømmen er jo å spille duett med han en gang. Og så må vi fortelle at, fordi at grunnen til at du begynte å spille fiolin var jo fordi at du så Alexander Rybak i 2009. Ja. Og hva, hvem fikk du videohilsen fra i går? Nei, det var jo fra Alexander Rybak og Arve Tellefsen. Ja. Og hvis du er like imponert som Alexander Rybak og Arve Tellefsen og denne dommergjengen, da må du sende en sms med tallet 7 til 6400, eller ringe det nummeret som står på skjermen. Rebecca!